Harm og Hegseth presenteres av Kondomeriet, Akademiet og Frus. Hei, velkommen til et nytt Harm og Hegseth show. I dag det utrykningslag spesial, og ingen utrykningslag uten festernes mester, ukas hovedgjest, Vegard Harm. Nei, se på hun! Superklitta får du på! Jeg skal vise deg ræva mi for en femmer, jeg. Du, vet du, nå har jeg er så humør, jeg. Det kan du se. Se på den lille penisen. Det det gøyeste. Ikke så shame små peniser. Nei, jeg elsker det. You can deep throw it without any hobba. You can fortsatt ha en samtale, ja, liksom. Her kjører vi brudeslør, tiara, vi kjører bride to be og penis på kjærlighet. Dette ja, jeg er jo en fattig brur. Fattig er ikke brura som kommer nå, fordi de to som skal være dagens hovedgjester, de har trasket røde løpere og norske kjendisfester siden jeg var kvisete tenåring, og hun her gikk i bleie. De har fått seg sin egen fanskare via podcasten og boka 299 regler for livet. Hun ene skal gifte seg, og hun aner ikke at hun her i dag, Vegard. Hun står utenfor her og tenker, hva skjer her? Og hun andre, hun er Synnøve Skarbe. Ta vel imot Vanessa og Synnøve. Gå litt lenger bort nå, det går fint. Er du klar? Vegard! You're bad for me! A dick! Suck a dick! Velkommen! Og Vanessa! Se! Er det ikke fin? Velkommen til utrykningslaget ditt! Tusen takk! Synnøve, du sa akkurat at du... Jeg vet hva du tenker nå, jeg vet hva du tenker nå. Hva tenker du? Nei, jeg vet at nå det panikk... Du hadde ikke mistanke, hadde du det? Nei, nå... Jeg trodde du var på Dagsnytt 18, for faen! Jeg satt der og bare... Jeg bare, no, you're not, honey. You're not. De som ser på nå, de vet... Klokka jo sånn rundt 9:30. Hvor lenge har du hatt utrykningslaget, Vanessa? Dere kom 6. 6 i dag tidlig? Ja, hævlig tidlig! Ja, veldig tidlig. Og så er det jo en åpenbar grunn til at jeg spør, men noe har skjedd med ansiktet ditt. Hva har du gjort før du kom hit? Jeg har vært hos tannlegen og fått lange tenner. Ja, for jeg tenkte at jeg ikke skulle si noe, for jeg tenkte bare... Nei, men jeg tenkte bare sånn, this is a new thing you do. Men du har blitt en dvergvedder i... Ja, det bra. Ja, fordi hvorfor har du satt på den lange tenner? Nei, det var... Vi har hørt noen andre som hadde gjort det med Hell. Ja. Det var dansken. Ja. Ja. Og da kom vi på den ideen at det hadde vært gøy å sette henne med ordentlig kanintenner. For at du bruker å klage litt over at du har... Jeg har kanintenner, ja. Så jeg henger enda litt til. Vi har faktisk et lite klipp fra da Vanessa fikk kanintenner i dag til. Herregud. Det er litt morsomt hvis det ikke er sånn alt for deg. Jeg skal ikke være for tydelig. Bare sånn at du ser... Oi. Ja, jeg skjønner. Vanessa, jeg regner med at det blir bryllup uten kanintenner. Ja, det var jo det første dag. Så jeg bare, ikke rør de andre, ikke rør de andre. Fordi at jeg var livredd for han skulle fucke opp hele kjeften. Nei. Nei. Så, nei, det skal fjernes i morgen. Ja. Ja. Mm. Men jeg er redd når de fjerner at han gjør det stygt, for jeg har noen annen tannlegger jeg går til det vanlige. Ikke sant? Ja. Så hvis han rører ved tennene dine, det blir fuck up, da klikker du. Ja, da klikker jeg. For det har du en tendens til å gjøre. Ja. Og nå blir det bryllup, Vanessa, og dette er jo to homser som er glad i bryllup. Nei, og, I don't care about a wedding. Kan du fortelle oss litt om hva som skjer? Hvordan blir det? Du, vi skal gifte oss i Paris. Carrie og Mr. Big! Ja, så jeg håper at alle klær seg litt sånn som de gjør. Altså, alle bør klær seg som Carrie. Så jeg har sagt til alle, enten så må du klær deg sånn super sexy og veldig kult, eller så må du være helt sånn ekstravaganser. Så jeg håper at gjestene drar på. Gjestene er egentlig viktigere enn bruden for at det skal se ut som at jeg er kul. Men jeg blir jo nysgjerrig når du sier at gjestene enten må kle seg som Carrie, jeg blir nysgjerrig på hva du skal ha på deg, men brudekjolen kan sikkert ikke avsløre for mye, men hva, hvordan... Jeg kan si at det er en designer som heter Monique Lullier, som er en amerikansk designer. Hun er i hvert fall ikke fra Trøkstad. Det er hun ikke. For hun, Monique Cuquier, hun designer mitt slør. Så jeg kommer til Paris, jeg. Du kommer til Paris, jeg. Det handler om, it's all about the guests, you know. Ja, det er akkurat det. Mm. Og Vanessa, jeg har fulgt deg i mange, mange år, både som motprofil og som norsk kjendis, og du har jo på mange måter rundet 2000-tallets menn, og har hatt en del kjendiskjærester. En av de har sendt deg en hilsen på den store dagen. Se på deg. Fy faen, det er Ole. Kjære Vanessa, nå hører jeg du skal prøve igjen. Kjære eller tredje eller fjerde eller femte gangen. Det er godt du ikke gjør deg. Det er kjærligheten lenge leve. Vet du hva? Jeg ønsker deg lykke, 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 masse lykke til. Håper det funker denne gang. Hvis ikke, så får du bare komme ned her.
til meg i Spania, så får vi meg og deg prøve igjen med da. Du er alltid velkommen her. Lykke til så mye med Alessa. Hilsen Ole. Heia. Men, det er jo noe gærent med Ole. Det gøyeste med Ole Madsen, stakkars, at han er sånn, sikkert skal du komme ned her på den all-inclusive Granca-resorten hvor han er på. Vanessa, you're not going there, okay? Du setter deg faen ikke på noe ving, billig ving. Hvordan var det å høre fra Ole? Du, det var veldig hyggelig. Ja, det var veldig hyggelig. Hvis du ser tilbake, hvor lenge var dere to sammen? Jeg tror det var et halvt år. Et halvt år? Men Synnøve, etter din forrige skilsmisse med Runar Vatne, så rydda du på ekte i skilsmisseskapet, og da solgte hun av alle luksuseiendelene dine. Vi kan ta en liten titt på det. Oi. Vanessa, du har åpnet dørene for en haug av gribber som er ute etter garderoben din. Har du gruet deg til salget? Jeg har både gledet meg og grua meg, men jeg har grua meg mest fordi jeg var redd det ikke skulle komme folk. Så nå har det heldigvis kommet masse folk, og det er kjempegøy. Hva er det som forsvinner nå? Du, nå er det dette her, en Stella McCartney-singlet, som jeg synes er jo veldig fine med en hest. Den har jeg tenkt, hvis jeg ikke hadde kommet med her egentlig. Men det får gå. Vi ler veldig godt opp. Vår felles psykolog sto i bakgrunnen der og prøvde å få tak i seg. Gammel genser. Er dette sant? Ja, ja, men hun var assistent. Hun var med å rydde i klær nå. Jeg mente stå. Står du der og rydde kleskapet til Vanessa? Ja, men er det, du solgte ting og det var, det var, fy faen, du er faen meg en jævla legend, ass. Men, jeg synes det var rart at du stilte opp til intervju. Det var ikke så likt det. Jo, men jeg ville selge. Hvorfor gjorde du det? Det var vel fordi jeg hadde skilt meg faktisk, og at jeg hadde litt lite penger. Så jeg solgte jo så mange Chanel-vesker til sånn 5000 og sånt. Det angrer jeg litt på den dag i dag. Jeg angrer på ikke kjøpt deg, altså, har hun angret mye på det etterkant? Ja, akkurat. Vanessa er noe sånn, så aldri angrer på noen ting, men jeg vet at du har snakket litt om disse Chanel-veskene som bare gikk for lut og kaldt. Ja, det er jævlig, ass. Ja, men det skjønner jeg. Så du ble fattig etter han Runar, ja. Så kjipt. Ja, alle tror jo motsatt. Men havner du på gata for å selge seg selv. Hvor lager OnlyFans neste gang når han er Apollo-ryk? Da er det Vanessas dåse til salgs. Og hun kommer til å sitte her om to år og bare sånn, jeg er så lei med fitta mi, jeg har ikke for 5000 kroner. Det er så billig, vet du. Billig fitta. Det er så i utviklingslaghumøret. Kan jeg være med videre, liksom? Ja, det er hjertelig velkommen. Og Synnøve, du mener også at Vanessa har en beundringsverdig egenskap med å aldri se seg tilbake. Hva mener du med det? At hun bestemmer seg for noe, og så går hun for det motsatte. Ja. Altså, eller hun bestemmer seg for å legge ting bak seg. Mm. Det gjelder enten det er menn, eller det er jobber, eller det er veninde, eller... Egentlig det meste. Det er veldig, det høres veldig hyggelig ut da. Ja, men det er jo, jeg... Kutte veninne ut av livet. Passer på dør, ut, en etter en, ut. Hvor er du bare å handle? Carlings, rett ut. Jeg står her på H&M Home, ut. Få det, ut. Du lukter faen meg billig shampoo. Ut med det, jævla. Fattig hore. Dere, dette utringslaget her, det fortsetter. Men Vanessa, vi kan ikke invitere deg til Harme Exit-studio uten å ha en liten gave på utringslaget. Nei. Så da foreslår jeg at vi bytter plass, Vanessa, så ser du deg her. Ok, wow. Åh, det kommer stripper. Nei, da vi skal få inn forskjellige folk som skal gjette om det er Are they poor or not? Er det sant? Ja, nei, det er det. Åh, det er kjempepen. Åh, det er pen. Det er flott. Åh, det er kjempefin. Jeg blir jo flau. Nei, Gud, jeg blir flau. Åh, dette er kjempebra. Det er dritflink. Oi, oi, oi! Sånn ser ikke Ole Klemmensen ut lenger. Nei, Gud, av meg. Vanessa. Oi! Nei, Gud, av meg. Det var en god stilling, da. Ja, men måten! Vanessa! Nei! Nei! Ja! Det er det flotteste jeg har sett. Nå ble jeg dårlig. Oi, oi! Jeg må ta og slikke på penis. Kjærligheten min lens. Ok, vi må bare klappe nå. Tusen takk! Ta den da! Ta den da! Ta den da! Herregud! Nei, Gud, han viser oss! Du er jo veldig fri, da. Stille ved siden av deg. Det er dyrlig. Og da vet jeg, Fredrik, ikke bare skal det strippes, men du har en liten siste gave til Vanessa. God natt, min kjære.
Min kjære, god natt. I morgen er det atter en ny dag å ta fatt. Jeg priser meg lykkelig over at du kom min vei. Ser deg i drømmeland, og da kysser jeg deg. Åh, det er veldig hyggelig. Åh, Fredrik! Fantastisk! Fredrik! Tusen hjertelig takk. Skulle gitt deg en klem, men... Ja, det tør ikke. Da er det bare å ta med seg klæret og gå ut, og vi takker deg. Og jeg takker deg for den beste talkshowet jeg noen gang har vært på. Det var stripper og poet Fredrik. Hva synes vi, jenter? Så kjekk. Absolutt. Ja. It was a fun experience. Dere, Sinan og Vessa, vi skal snakke litt om podcasten deres. Det handler jo mye om mote, relasjoner og livsstil og sånn, men det blir jo også en del bråk når dere snakker i den podcasten. Du, Vanessa, har en tendens til å provosere. Vi kan ta en liten lytt på det her. Å, det er koselig. Og det var tre sånne damer som satt med sånne svære Tuborg-øl, og så spiste de chips, og så var de så jævla bleike og vemmelige, de tre damene som satt der. For dette lover jeg jo meg selv. Hver jævla gang, jeg skal aldri fly med Norwegian mer. Det er det jeg som sitter i kassen der, som er altså så forbannet, Sunnøve. Hun er forbannet? Ja. Hun er forbannet, bare du går inn. Altså, hun hater den jobben sin så jævligt. Det var noe av det Vanessa har klikket for i podcasten. Du var jævlig hissig på grauten, du også. Ja, men så kom jeg inn i studio, så kjenner jeg sånn, å, nå skal vi podda, og så kjenner jeg på... Nei, du klarer ikke å stoppe ja, det. Det er liksom kjemisk i kroppen. Hvilke reaksjoner får du etterpå når du går såpass hardt ut? Ingen, fordi jeg hører ikke på, det åpner ikke DM, ingenting. Jeg bare lever mitt eget liv. Ja, det er akkurat samme liv. Som jeg gjør. Ja. Det er jo de bleike damene med Tuborg, de tror jeg klikket. De vil du ikke ha på natten, så da er det best å bare ikke åpne opp. De går rundt på bygda og løper og finner leiligheten din og skal kaste billig rundstykke på det. Jeg vet. Må du forsvare henne noen gang når folk vil tisse på henne? Ja, det hender, altså jeg åpner nå i motsetning til hun alle DM'er og svarer samme. Som regel, og da, ja. Oh my, det er oss to og deg to. Ja, det er ikke riktig. Og da er det ofte at jeg må liksom si, bare roe litt sånn, nei, men hun mente ikke det slik, og det er bare sånn Vanessa er, og dette her, hun er gode tanker bak det. Og jeg er akkurat det samme med Morten, han er bare sånn der, og han er gæren. Men får du mye pres da? Nei, jeg åpner ingenting. Altså. Åpner ingenting, ja, men så tør den ikke mene noen ting, eller da? Du har jo også hatt et langt liv i offentligheten, Synnøve. Litt mildere fremtoning, men har du noen gang opplevd å fått kritikk? Ja, men kanskje det er ganske langt bak i tid at det har blitt virkelig... Det var den gangen jeg stilte naken på forsiden av L. Ja. Ja, da var det litt baluba, husker jeg. Og det har vi jo bildet. Husker det her? Herregud, stående! Det er så søt! Der sitter han på knæret. Kropp er topp, ja, Synnøve skal... Synes meg spjæling og flott der, ja. Hva var det kritikken gikk på, Sinoe? Nei, jeg husker nesten ikke, men det var vel sånn type må du være naken for å... Kan ikke du ha på deg noen klær når du først sitter der? Hvorfor skal L vise nakne dame? Kan ikke de få lov å heller snakke ut om hva de egentlig synes om kroppen sin uten å vise den? Men dere, vi skal videre, fordi kampen om å finne ut hvem som er smartest, Team Harma Exit eller Team Reality, den fortsetter i samarbeid med Akademiet. Se på det her. Hei, hei, alle samtidig. Åh, gutten min er så søt. Morten er jo kvislingsen, som jeg kaller han. Han er jo på sykehuset. Så det er bare meg i dag. Okay, velkommen til Akademiet. Her skal allmennkunnskapen deres testes. I dag har dere kommet opp i historie. Hvis det er Aten og sånn, det gidder jeg ikke. Vi går inn. Vi skal ha en sitatquiz. Jeg skal si et sitat. Så skal dere gjette hvorvidt dette er et sitat fra en historisk person eller en reality-deltaker. Hvis dere også kan navnet til personen, så vil dere få 3 poeng. Hvis dere skriver om det bare er en historisk person eller reality-deltaker, får dere 1 poeng. Sviker, sa de. Morten Hegseth, sa jeg. Første sitat. The only thing we have to fear, it's fear itself. Det er fordi jeg har søkt en Insta-caption eller noe sånt, tror jeg. Nei, jeg vet ikke hvem det er. Er du klare med svaren deres? Historie. Dalai Lama. Okay. Jeg skrev historie Napoleon. Det er Franklin D. Roosevelt. Det visste jeg. Trine Satan. Neste sitat. Ja. Every strong man is a strong woman. Vent, every strong man is a woman? Historisk. Ja, jeg sa også det. Dette er da Labi fra Paradise Hotel. Ja, men det visste jeg. Det var det. I have a dream. Historisk Martin Luther King. Ja, 3 poeng til begge. Neste sitat. You only live once. If you do it right, once is enough. Jeg vet hvordan jeg får. Taler du? Nei, fordi det er bare en i hodet ditt. Det er historie, vet du. Jeg skrev reelt det. Historisk. Dette er da May West
historisk. Nei, men jeg så en voksen dame la ut den kvoten på Facebook her forleden. They mens, they talk, de men, they don't snakker, men de handler. De mens som er mens. Det er en politiker. Vegard sier reality. Og reality, det er harm. Ja, jeg tror det er noe Vegard har sagt. Det er reality. Det er mayo. Vi er bohemer. Vi bare lever i det fri. Bohemian Rhapsody. Jeg synes det er så irriterende på den personen som har lagd denne kvoten. Det er bare sånn, ok, historisk. Historisk, det er reality. Det er Øystein Myhren Storå. Etter å ha talt opp poengene, så fikk det ene laget 8 poeng, og det andre laget 6 poeng. Vegard vinner, og får karakteren 5. I'm a smart one. I'm a smart one. Men alone. Veldig bra jobba til dere også. I'm alone, but I'm smart. Alone. Jeg er veldig smart. Gratulerer, Vegard. Jeg er veldig stolt av deg. Ja, men jeg er så smart, og det er veldig vanskelig for meg å være så smart. Det var jo alene med deg dette, Vegard, fordi jeg lå på operasjonsstua full av morfin og... Det er ikke husk. Narkose heter det. Narkose. Så du måtte gjøre det selv. Bra jobba. Du klarte det. Ja, det var jeg. Jeg blir god, jeg blir smart. Vanessa og Vegard, jeg må bare si det. Jeg har hatt mistanke før. Får det bekreftet. Dere to er ganske like. Jeg vet det! Dere er like personlighet, glade i penger begge to, men også en forkjærlighet for sigg begge to. Stemmer det at du... Jeg har sluttet for mange år siden. Men stemmer det at du var 9 år da du begynte å sigge? Jeg var 10. 10, ja. Det skal være rett. Apropos sigg, en annen siggete venninne av deg, nemlig Pia Kjelta. Hun sitter ikke i sofaen her, men hun har sendt en liten hilsen til oss. Oi. Kjære, kjære Vanessa. Faen, satans i helvede. Nå skal du gifte deg igjen. Helsike. Du vet det. Jeg må bare si det. At nest etter Synnøve Skarbø, Agnes Kittelsen, dotteren min, og Tuva Nuotny, så er du min faens beste venninne, for faen. Meg og deg, Vanessa, vi har faen så mye til felles. Vi liker å røyge, og så liker vi å skifte menn oftere enn andre damer liker å skifte truseinnlegg. Satan! Satan! Det var Pia Kjelta. Fantastisk, synes du? Å, jeg elsker! Elsker det. Tuva hatten og notten i notten. Tuva hatten i kotten i. Du er så gøy, alle Tuva kotten i. Dere, vi nærmer oss slutten her, men Vegard, du er jo litt bitter for at du ikke er invitert til Paris for å ha på deg fotsi i rosa kjole. I'm bitter. Ja. Bitter kind. Så du har noen ord å meddele til Vanessa. Jeg har det. Ok. Dear Vanessa, after fucking your way through multiple millionaires, you finally found your Prince Charming. You booked your trip with Apollo. Destination? Happiness. And we are so glad for you, my dear. You are so tight for being 57. All good luck to you in the future. May it be filled with joyful conversations and Botox. I have never met a woman that has such a tremendous fear of becoming poor. And for that, we salute you, Vanessa, we do. This is your third marriage, Vanessa, it's your third marriage. And I just wanted to say on behalf of all your friends and family, we hope this is the fucking last. Thank you, good luck. Oh. Det er sånne perler jeg vil ha. Jeg vil bare ha roasting, yeah. Det eneste jeg liker. Fantastisk, jo hardere, jo bedre. Ja. Tusen takk. Jo bare hyggelig. Dere, nå skal vi til ukas konkurranse fra kondomeriet, og temaet denne uka, det var det rareste kjæresten din har gjort for deg, og Vegard, du har fått inn et svar. Absolutt. Denne gaven som du ser her, Morten, den fikk Anniken av sin daværende kjæreste, og så de skulle til å ligge sammen, og dette er synet. Møter! Altså, legendarisk. Veldig flott skille på den bokseren, da. Veldig flott skille på den bokseren, og hva er det da herregud, hun får i gaven? Herregud, du får en orgasmekrem, så den kan du eventuelt bruke, da. Men nå er jo ikke de sammen lenger, men da kan jo Anniken eventuelt finne en ny, da, en som hun kan orgasme seg i fitta på, hvis hun vil. Og neste uke så vil vi høre deres Walk of Shame, eventuelt Walk of Fame-historier. Du sender inn din historie til Harm og Hegset på Instagram, på DM, og så er det mulig at vi leser opp din historie neste uke. Og hva kan de vinne da? Womanizer. Liberty. Liberty. Rett og slett. Vi nærmer oss slutten, men ingen utrykningslag med én kvinne i utrykningslaget. Fordi det er flere som skal på dette utrykningslaget, så foreslår jeg at vi får inn resten. Ikke resten da, men noen av de som skal i utrykningslaget. Hvor skal de? Her kommer det flere! Det er Sindi Farda! Det er Janne Sanko! Vi er Pia Kjelta! Det går ikke han da.
Kjempebra! Alle i sofaen. Alle i sofaen. Herregud, jeg må spørre deg helt til slutt. Hvordan blir dagen i dag? Blir det gøy? Hva kan, hva har hun forvente, hva kan hun forvente seg? Å, fy faen, så mye, ass. Du skal ikke. Nei, det er jo bare Gårdalbane, glede, tårer. Vi skal på Tusenfryd. Lott og løye, vil jeg si, som vi sier i stedet. Kos dere på utviklingslag. Takk for at dere så på. Takk til Vanessa, takk til Synnøve, og takk til alle som kom hit. Kos dere! Hva rører du talen? Ja, det var veldig gøy. Men dere tissen hans, dere også. Ja, ja.